Banjo. Vi kan fortelle deg hva som bringer. Vi kan skape din fremtid. Dette er en hellig kule som jeg skal spå din og dine andres fremtid gjennom. Ring 872-59-62-123, og vi kan dele din fremtid. Ja, det er bare å ringe. Hvorfor er det ingen som ringer? Jeg vet ikke. Hadde vi ikke en avtale om å slå de der gutta? Ja. De der er raske menn. Snabbe grabbar. Vi har en innringer! Hallo! Hei du! Jeg lurer på hvordan du satt ut poteten på akkurat når du har en jævla drittvær. Ja, det. Jeg skal nemlig se hva jeg får inne i denne kula. Bare ha litt tålmodighet. Jeg får inn noe! Jeg får inn noe! Skal vi dra til middag da? Kattepus. Marinert. Både marinert og pepret. Action! Ja. Jævlig! Nei, stopp! Vi skal bare prøve ut det deg. På deg og dine nære mellom. Fail! Set to action! Hei! Det er fremtid. Vi kan bringe din og familie. Nei, hva faen? Troll! Hei og velkommen. Troll! Hei og velkommen til Taliban Show. Jeg må sette deg kødd. Ok. Jeg har ikke alltid satt på pause. Ja. Jeg satt på pause når dere startet. Vent nå. Nå skulle jeg ikke ha pause snart. Nei, den gjør ikke det. Nå skulle jeg ikke ha pause. Ja, faen. Det går ikke an. Ja. Klar, ferdig, gå. Den hele kule, hva jeg får inn. Jeg får noe. Jeg kjenner noe. Kjenner du hva det kommer? Må du? Jeg skal nemlig se hva jeg får inne i denne kula. Bare ha litt tålmodighet. Jeg får inn noe. Jeg kjenner noe. Jeg kjenner noe. Jeg kjenner noe. Nei, vi må starte. Action! Helt sånn. Come on. Nå er han. Du må vente, det blir lys her. Jeg sier bra når du får slå. Hva skal vi finne nå? Skal du ha til middag i dag da? Kattepuss. Hva er det du har hittet? Jeg synes jeg har hittet. Nå skal vi... Action! Her er din søster. Ikke spille noe, for faen! Jeg tror det! Jævla drittsøk! Har du ramlet ned? Jeg gjør ikke det. Du... Flash, elfenbensis lys. Er det ikke noe har ramlet ned? Nei. Elfenbensis lys. Åh, og der ja. Yes. Fyll ikke kjes, da skjønner du da. Tykk du å lese Bibel? Han sa ikke gøy, han var sin kjes etter hver setning da. Har rørt kjes dine lepper. Din skyld er tatt bort. Din synd er sonet. Så hørte jeg Herrens røst. Du er forbannet flink! Helvete. Ta salme 82. Salme. Salve. Jeg er på
Altså, vi må finne en intro, vi har frivillig. Ja, han kan ikke hanse meg intro morges da. Hva skal jeg gjøre da? Hæ? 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 Jeg kunne lyst Jihad TV. Jeg tror vi spoler frem til der den startet. Ja, jeg har filmet det, ja. Magnus! Hvor er det?